Vi skal på en mission. Ny dag, nye muligheter i Kristiansand. Vi skal ut dit, så nå skal jeg sjøsette. Da er det bare å pakke en liten bag, og så skal vi altså ut på en holme, Breidalsholmen. Der ute er Christian Radich. Sånn, på tur! Tøff båt! Jeg fikk beskjed om at vi bare skulle finne oss en brygge å legge til ved, så jeg tenker at vi kanskje går inn der, ja. Foran gamle Oppsøy. Vi er fremme. Verftsbesøk. Det er første gang. Nå har jeg kommet meg inn på verftet. Kul hatt. Veldig kul hatt, og jeg har også vernesko. Ikke pek på alt som ikke er bra, for nå er vi på et fantastisk sted, og her har vi en hyggelig kar som heter Eirik Berg Syvertsen. Hei! Hei, hyggelig. Takk for at vi får komme til Breidalsholmen. Kan du fortelle litt om stedet først? Ja, dette er da vi er et av Norges eldste operative verft som fortsatt er i drift. Vi har akkurat fylt 150 år i år. Vi er da et veteranskipsverft hvor vi tar vare på det gamle håndverket her med klinkbygde fartøy. Hovedsakelig selvfølgelig i stål da. Vi skal da ta vare på den gamle håndverkskunnskapen som er klink. Det er vårt oppdrag. Vi har da besøk av Christian Radich. De har ligget her siden medio mai. De skal ligge ut oktober, cirka oktober. Vi skal få kikke litt på Christian Radich etterpå. Men alt det andre du har her, hvem er det som kommer hit med skipene sine? Det starter ofte med at det er en venneforening som har gjerne en eller annen nostalgisk verdi i et fartøy som de ønsker å ta vare på. For eksempel her så har vi heter nå Bjørn West. Det er da KNM Tyr. Det er da Norges eldste eller siste gjenlevende dampfartøy fra marinen. Her står vi med Odin Monsen. Hallo. God dag. Hyggelig. Takk for at vi får komme. Du vet litt om gamle Oksøy? Gamle Oksøy, ja. Den er eid av Lindesnes Fyrmuseum. De overtok den faktisk fra Breidalsholmen på 2000-tallet en gang. Den gikk rett ut fra drift for skipsverket og så rett inn i museumstjeneste. Og de har også kommet nettopp hjem fra lang tur rundt hele Europa. De har vært inn i Østersjøen gjennom Kielkanalen, opp England og hit. På tur med europeiske fyr da. Dette er Kran 24. Den er bygd i England til D-dagen. De allierte styrkene, når de planla invasjonen i Normandie, så var det viktig med hurtig og god logistikk i forbindelse med invasjonen, så da bygde de rundt 70 eller 90 av denne type kran. 6-tons kran skulle det være. Den kunne monteres på 25 timer. Oi! Fra hun ble levert på kaia til hun var ferdig montert. Og der fikk hun enten strøm fra land, eller så kan hun fases om til strøm fra skip. Hvordan havnet den her? Hun er kjøpt brukt fra Moss, tror jeg det var. Ja vel. I 58. Og det er cirka da siste utvidelsen av dokka var. Og for de som ikke kjenner til prinsippet med dokk, tørrdokk, Ja. fortell. Ja, da kan vi jo gå ut på dokkporten og få litt utsikt. Ja. Når vi skal inn fartøy for å gjøre reparasjoner på de under vannlinja, så må de stå tørt. Da fyller vi dokka opp med vann, og så pumper vi ut vann av dette dokkskipet, så tar vi det vekk. Og så kan vi ta inn og ut i båtene vi skal. Setter vi ut støtter, sånn at de har noe å lande på. Og så tar vi inn fartøyet selvfølgelig, setter på plass i en dokkskipet, pumper tørr dokka, 137 000 kubikk omtrent med vann, og så lander fartøyet nedpå det. Og i forbindelse med 150-årsjubileumet, som Eirik fortalte om, så samlet dere altså både et symfoniorkester og publikum der nede? Ja, det er derfor båten står så langt inn nå. Ja. Normalt er det litt tungvint å ha den så veldig langt inn, men nå har vi ryddet god plass for å ha plass til å ha en konsert som vi hadde i Torgårdfinn. Ja. Så da var det scene her nede, og så sitteplasser og litt ølservering og forskjellig. Fantastisk. Og du er ikke nervøs når du går ned på gulvet der og vet at det bare er en vegg mellom deg og havet? Neida, det er en solid vegg. Ja, det er solid. Det er det.
Det er så fantastisk atmosfære her. Og det er klart, sommer og sol og blå himmel og måker hjelper jo veldig på. Hvordan er det å jobbe her en høstkveld eller høstettermiddag når det regner bortetter? Ja, da er det skygge i hele dokka, og så er det kald vind rett imot hele tiden. Ja. Det er bra, den er solid. Dette var en spesiell følelse, Eirik. Ja, det er litt mektig opplevelse, kan du si. En står jo nå 6 meter under havet. Og spesielt nå når vi har en så flott skute i dokka. Det skipet har i dag nå, det er det som kalles en 5-årsklassing, som er en nok så stor klassing for å opprettholde sertifikater. Da. Ja, så da skal egentlig alt av hovedkomponenter og stålskrog og alt skal liksom gjennomgås i sømmene da, for å se at alt er i henhold. For det har jeg hørt, at Bredalsholmen er noen av Europas beste på klinking. Ja, vi er i hvert fall en av de med størst kapasitet. Ja. Og kanskje mest tettet av nerder. Klinking, for de som ikke vet det. Det kan vi egentlig gå hen og se på. Ja, kan vi gjøre det? Det kan vi gjøre. Jeg hørte nemlig rykter om at bongene på 150-årsfesten var sånne Nagler, ja. nagler. Ja, stemmer det. Vi kan egentlig gå inn hit, tenker jeg. Ja, det må verneskoene til sin rett. Ja, dette er helt vilt. Dette er litt annerledes enn å være under- og bunnstoffet Thean. Det er det. Så du kan si dette arbeidet som gjøres her, som sikkert mange vil legge merke til her, så er deler sveist og deler klinka. Ja. Det er fordi at en ønsker å på en måte holde mest mulig originalitet i det som allerede er klinka, mens deler av skipet har ved tidligere anledninger vært sveist, da. Vært mer under reparasjoner, da. Alle disse som her er rødmalt, det er da nagler. Prosessen er det at vi har sånne huller som dette, som vi klargjør på forhånd, brosjer og forsenker og står i. Så varmer vi sånn en nagle til en plass mellom 900 og 950 grader. Så stikker vi den ut gjennom hullet. Det er et hode på baksida, sånn ser de ut. Den er rødglødende, så går jeg inn gjennom hullet. Så står det en mann på baksida med en egentlig tung jernklump. Holder imot, så bruker vi en nok så svær lufthammer, og så klinker vi disse flate da. Og det som skjer er at nå putter du en 5-er på meg. Ja, men det er kjempegøy. Det som skjer da er at når du slår den flat, og den fortsatt er rødglødende, mens den kjøler seg ned, så trekker den seg mer og mer i sammen. Og da får du et voldsomt press, for hver av disse naglene gir mange tonn med friksjon. Så det er egentlig friksjonen som holder dette sammen. Så det er en gammel håndverksmetodikk som er Enormt solid. veldig solid, ja, og den er fleksibel. Altså det er nok en grunn til at de klinker så lenge som de gjorde på kommersielle båter. Da. Og disse boltene som sitter, er det for å holde sammen før klinking? Ja, for du kan ikke dra sammen en plate med å klinke. Nei. Voldsomt mye raskere å sveise enn å klinke, Ja. selvfølgelig. Mens heldigvis her da, så begynner veldig mange fartøy ned, og på sånn type fartøy blir liksom litt oppspart, ok, det er en stor verdi å ta vare på det gamle håndverket også, og ha det mest mulig originalt. Da. Det er klart det. Mannskapet er jo her selv og gjør arbeid ombord, og de gjør veldig mye av type arbeid innvendig med innredning og pussing og lakking, så det blir en voldsomt flott skute når han er ferdig. Du har en souvenir. Bare, oi, ja, kan vi det? Ja. Oi. Det. Fun fact, da det var konsert, var dette bongene? Det var bonger, ja. Det var noen eldre som de brukte som bonger, ja. Ja, Noen så brukte. kult. Det var det. Da, jeg skal 20 bonger. Ja, De er ganske tunge. det er tungt i lomma. Ja, Det er jo en 19-nagle. Her skal de være Jeg kan hente 27 Det er eller? midtnaglene, ja. disse er små. Hva om de står her bak? Nå har vi vært under i Sandradok. Det er en helt merkelig følelse. Jeg skal ikke overdramatisere det, men å stå her og se opp på det skroget, på det skipet som vi jo kjenner så godt fra TV. Ja, det var helt spesielt. Her er litt Der, ja. større nagler. Det er sånn sjølnagler. Det er litt annen verden. Ja, det veier mye, ja. Hvis du skal være veldig nær dette, så har de denne fasongen under hodet her, for dette skal jo i praksis bli vanntett på begge sider. Ja. Så det er derfor du har en forsenking som er tilpasset dette hodet. Ja. Så det er når du varmer opp ned enden da, for å klinke den flat, så blir det såpass mye press i begge disse forsenkingene som gjør at dette blir vanntett. Ja. Vi som jobber her nede, vi er jo litt spesiell av natur, for vi har en interesse av å ta vare på et håndverk som er veldig svært. Så du kan si, ja, vi er jo såpass heldige her da, at veldig mange kunder kommer hit fordi vi inne har en kompetanse. Ja. Og det er det som er... Hva var det som vekket denne interessen hos deg en gang i tiden? Nei, jeg har vel alltid hatt interesse for gamle ting, da, tenker jeg.
Spesielt de på kjøl. Snubler rundt her når du var en liten fjott? Ja, jeg vokste opp rett på andre siden av broa her, så jeg var en av de som brøt seg inn her på kveldstid. Så jeg har vel egentlig gått her nede hele livet snart. Og du, Odin, hva var starten din? Jeg sier det. Det er vondt å si. Jeg vet ikke. Det er litt sånn. Litt kystkulturinteresser, så baller det på seg. Så ble det en mulighet her, og så er det jo en veldig gøy jobb. Det er variert og får gjort veldig mye forskjellig. Tilrigging og stålarbeid, overflatearbeid, betongmeisling og stillasbygging. Inn og ut av dokka og forskjellig. Og noen vil kanskje tro at det ikke er markedsstort nok, altså mange nok veteranskip til kontinuerlig drift, men det er det altså. Ja, det er det. Men nå har vi mange prosjekter. Vi har vel 13-14 fartøy vi holder på med mer eller mindre samtidig. Da. Det er klart det er spredt utover på en del, men det går. Det er gammel nagle. Når jeg jobber her, så blir du bare sær med årene. Jeg er blitt veldig sær. Så jeg er jo sånn type som ikke liker ubemannede kasser i butikken og ikke liker AI. For det er litt sånn det blir når man holder på med veldig mye gamle ting. Så du kan si, og det ser en jo også her, at selv om vi har massevis av dokumentasjon og lærebøker på alt av gammelt håndverk, så er det noe helt eget nå å liksom ha den handlingsbårende kunnskapen som en overfører fra generasjon til generasjon. Med en gang det slutter noen gamle her, av disse gamle menneskene fra Kristiansand Mekaniske Verksted, så selv om en har liksom dokumentasjon på kunnskapen, så klarer du likevel ikke å overføre håndverkskunnskapen på en sikker og god måte likevel. Og det er jo problemet med mange trua håndverk, at alle slutter å gå av med pensjon, og så skal du senere prøve å ta opp igjen dette håndverket, og det er ufattelig vanskelig. Og det er interesse der ute, også for de som er unge i 2026? Det er det, og nå har vi 2 vanvittig flotte lærlinger. Vi var litt heldige med de kanskje, men 3 faktisk. Og de har faktisk en brennende interesse, de også for dette. Det er jo litt å lære seg inn i å komme inn i. Du lærer jo ikke noe av dette vi holder på med på skolen lenger i dag. Stort sett, så de synes det er gøy, de også, altså. De gjør det. Her ser du hvor fin forsenking er. Ja. Disse her er jo sikkert 50 år gamle, men det er ikke rust på forsenkingen. Nei. De gamle nagler. Plantet. Kan du se akkurat hvor kvast verktøy har vært når de har forsenket. Ser du verktøyspor der? Her har de tatt ut ballast, mannskapet. Ja. Er det en 130? Nei, de har båret ut 160 tonn. Ja. Blanding av stein og... Ja, for dette har de liggende... Jeg ligger inne i hålet der. De har 2 rom. Du kan si at for å få en god stabilitet i et sånt fartøy, så må du alltid ha mye vekt i bunn. Ja. Ellers blir det veldig spennende på sjøen. Så dette er da mannskapet båret ut selv. Det er da, jeg husker ikke helt tallene, men at det er rundt 100 tonn med stein og 60 tonn med bly da. De har båret ut av det hullet der. Oi, ja. Og det er jo de små. Ja. Se på all den steinen som de har lastet en og en. Ja, det var stein for stein, ja. Det var en voldsom jobb. Så derfor også det er lagt i paller, og det er merket med tall og nummer og forskjellig, for det skal legges tilbake. Altså de har plukket det ut systematisk, skal det legges tilbake på samme plass. Ja. For det er jo vektberegnet 100%, sånn at det må ligge på samme sted. Det må det. Her har de jo montert en bautrøst, og det er jo litt for enkelhetens skyld at det skal være lettere å seile. Her ombord her så har de jo til dagligdags når de er ute i drift, så har de et program som heter Windjammer, som er veldig mye for ungdom i utenforskap. Så de har veldig mye kortere turer, og så de har gjort en del endringer for å lette sitt eget liv da når de seiler. Ja. Dette er det gamle dokkskipet. Vi er ikke helt sikre på hvor mye den som er original, for dokka her også har blitt på et eller annet tidspunkt så vier de den ut, og de forlenger dokka, så den er også bygd om. Ja. Men store deler av den er i hvert fall fra 1876, eller tidligere. Ja. Så dette er et klenodium som nå dessverre, vi har vel en drøm om kanskje å restaurere den en gang. Ja. Men det er et voldsomt prosjekt. For et mektig syn. Her er litt vingelklipper uten bøgspryde, men ja, den var flott. Her er det garantert en sånn måling på hvor langt ut du får kjøttingen? Ja, det er hver lås, har en merking. En lås er 27,5 meter. Hvis vi hadde lagt kjettingen vår ved siden av, så hadde det nesten ikke syns. Men det er klart, i fritidsflåten å merke hver 27,5 meter, så blir det jo... Jeg tror vi har 50 totalt, så det... Dette er da Daviter til Christian Radich. Dette er da
kall det for kraner som de bruker til å sette ut om det er menn eller mobbåt, eller om de har sånne små flotte tendere som de seiler til kai med. Så disse har vært av, og så har de vært sandblåst, gjort litt grann reparasjoner på, tatt litt sprekker, og så males de opp igjen da. Nå er vi så heldige at vi gjør veldig mange fag selv, så sandblåsing og maling er også en ting vi gjør. Men for fartøyer, eller reder Christian Radich her, da, så har vi en liten ordning med at vi sandblåser og grunner vi, og så gjør mannskapet resten, så vi gjør mest mulig selv. Da. Og det er også noe som vi på Bredalsholmen er opptatt av, det er nettopp frivilligheten, at vi skal liksom ha muligheten til å legge til rette for frivillighet, om det er kystlag eller venneforening, eller de skal ha en anledning til å komme her og være med og hjelpe å restaurere sitt eget fartøy. Da. Det må jo være utrolig mange forskjellige faggrupper med på et sånt skip. Det er det, og det er som på et tradisjonelt fartøy. De har en god porsjon mennesker som jobber på det vi kaller for dekksfag. Og det er alt fra om det er tømmermenn, og det er matroser, og det er de som arbeider med riggen for eksempel. Og så har de noen maskinfolk som holder på med maskiner, rørarbeid og litt elektroarbeid og sånne ting. Så de har veldig mange fagdisipliner ombord. Det går noen tusen arbeidstimer på dette prosjektet, for å si det sånn. Det er mye jobb. Her står det kar på annethvert spann, så vi vet at vi har en solid vektfordeling. Og når vi pumper ut vannet da, og skal faktisk dokke ned fartøy, så påser vi at det står blokker under spantene. Og så er vi med en gang skipet begynner å lande, så hiver vi på sidestøtter, så vi vet at ok, nå sitter det fast. Men så er det fortsatt også, sånn som her, skipet tatt opp med støttetømmer på siden, som er det som holder skipet i vater. Og tømmer som står ute i solstegene en varm sommerdag som nå, da krymper tømmeret. Så det er en prosess vi har en gang i uka, hvor vi går etter og strammer alt tømmeret, så vi vet at skipet står stødig i dokka. Dette er jo da dokkpute, som er bygd opp av alt dette er solide eikeklosser. Så monterer vi bare en planke på toppen av enten furu eller gran. Og det er liksom det som forbruksmateriellet kaller det. Det er riktig. Det er det. For den blir som regel da trykket i stykker, sånn som vi ser her. Det er det. Du kan si, nå veier Christian Radich ca. 1200 tonn. Ja. Og så er det fordelt på 63 sånne kar. Ja. Så det er klart at det blir en del tonn med press på hvert kar, så noe må gi seg. Jeg synes det var veldig fint her. Ja. Det var en veldig spesiell stemning der nede. Både lyden og alt. Ja, vi er jo et av 15 prioriterte tekniske industrielle kulturminner i landet. Og vi er jo egentlig verftet. Og så kom vi sent med inn i bevaringsprogrammet, så derfor har vi nytt godt av det bevaringsprogrammet jeg under. Men det gjør jo at jeg Gud vil hente oss til Riksantikvaren, for det vi skal prioriteres, for det er et viktig kulturminne på Bredalsholmen. Og det å ha både dokk og kraner og pumper og alt mulig som er såpass gammelt og fortsatt operativt, det er veldig unikt. Stort sett er det jo bygd fullt igjen dokka, bygd restauranter eller et eller annet. Ja. Og så sitter han på Wien, men her driver vi jo faktisk med verftsarbeidene. Og det er helt unikt. Ja, Jotun. Håkon Sølvsberg, takk for at vi får hilse på. Bare hyggelig. Du er teknisk sjef på dette prosjektet. Ja. Fortell. Du kan si, nå er vi inne i en ganske stor oppgradering for Christian Radich. Det er en del av, vi har en 10-årsplan for skipet, som er synkronisert med klassesertifisering hvert 5. år. Så nå er vi midt inne i den 10-årsplanen. Har et ganske stort prosjekt nå, hvor vi startet rundt midten av april. Først da hos GOT Safeguards, litt lenger bort her. Vi lå til kai der da i ca. 3 uker. Ja. Rigget ned alt sammen. Tømte maskinrommet for alt utstyr. Og klargjorde for den jobben vi nå gjør her på Bredalsholmen, som er å bytte 26 stålplater i akterskipet. Vi skal bygge opp en mye innredning og bygge opp en maskinromme på nytt. Og parallelt med det så har vi jo tilsvarende riggprosjekt gående hos GOT. Vi har et riggverksted og overhaler alle 3 vaskene og alt sammen. Hvor mange arbeidstimer snakker man om i et sånt prosjekt? Vi totalt sett kommer til å ligge her i 6 måneder. Ja. Og vi har ca. 70 involverte til enhver tid. Så det blir ganske mange timer av det. Ja, det gjør det. Og mannskapet er fullt sysselsatt også? Ja. Så de er involvert, og klart, akkurat på rigg-prosjektet spesielt, så er de involvert. Det bygges opp mye kompetanse på rigg som ikke er så vanlig på ellers. Og vi er litt avhengig av den kompetansen selv til hverdags. Så vi tar det prosjektet her som en mulighet til å kunne bygge opp kompetanse hos våre folk.
I tillegg så har vi jo veldig mange involvert her på verftet med ulike oppgaver. Det er klart, det er jo et gammelt fartøy, snart 90 år. Det er veldig mye historie i det. Ting må gjøres riktig. Og det er litt, vi jobber ut fra et evighetsperspektiv, så det er klart ting skal vare. Så er det noe som ser ut som teak, så er det teak. Ser det ut som mahogni, så er det mahogni. Og det er litt den luksusen jeg har i min jobb, er at vi kan tenke langt frem i tid. Det er ikke snakk om at skipet skal selges om et år eller et eller annet sånt, det skal holde for evig. Og når det en dag seiler ut herifra, så fremstår det nærmest som nytt igjen. Ja, det skal det. Nå er jo jeg lettmatros på båten vår, og jeg holder på med tøm. Er tøm her? Hvor mye tøm er det? Vi snakker om for øyeblikket ikke veldig mye, men til vanlig har vi rundt 9000 meter med tauverk. Wow. Så løpende rigg er ca. 9000 meter, og så er det vaier og sånne ting i tillegg. Forskjellige tykkelser? Ja. Og så er det rundt 1400 kvadratmeter med seil. Wow. Fordelt på 27 seil. I verden. Og så ser vi ankerkjettingen lå på bakken der nede. Hvor lang er den? Det er ca. 210 meter på hver side. Og motoriseringen på Christian Radich? Motoriseringen den blir nå fornyet, så vi bytter hovedmotor. I og med at vi måtte demontere alt sammen med tanke på sårarbeidet, så bytter vi hovedmotoren. Og da blir det en ny en som tilfredsstiller nåværende regelverk da, rundt miljø og utslipp og sånt. Ja. Hvor mange hestekrefter er det da? Rundt 900. Ja. Og når du sier at dere skal seile sydover i oktober, hvor skal dere? Da er det 2 etapper gjennom vindremmer, så da er det først retning Spania, og så går det videre til Las Palmas. Wow. Så ankommer Las Palmas før jul. Og så blir det 3 etapper tilbake igjen på våren, hvor man seiler til Norge. Ja. Men når det er fine dager, bader dere? Ja. Dere gjør det? Det er klart. Ja, så kult. Hvordan gjør man det når man er ute og seiler, og bruker dere tau, eller? Når vi seiler ute, så er det klart da stopper man opp, og så sjøsetter man mobåten. Ja, ok. Sjekker at farvannet er i orden, har folk på vannet i beredskap, og så er det bare å hoppe uti. Det rigger til med fallrep, og så må komme seg opp igjen selvfølgelig. Ja, så kult. Ja. Det er morsomt å følge det. Drømmesituasjon. Hva vil du si om Bredalsholmen og det å ha henne her i stedet for på et annet verft? Jeg kan si vi har hatt erfaring med dette verftet her tidligere. Jeg er også teknisk sjef for Fugleriggeren Sørlandet. Vi har hatt 2 tilsvarende prosjekter der 2023 og 2024. Det har gått veldig bra. Veldig godt samarbeid med verftet. Det er et verft med både unik kompetanse, men også unike mennesker som vet hva de gjør. Og de har veldig god samvittighet i forhold til å gjøre oppgaven skikkelig. Så samarbeidet med verftet er veldig bra. Dette prosjektet er såpass stort at da ble GOT Safeguard koblet på som en partner. Men ellers er det jo Bredalsholmen som gjør veldig mye av jobben. Så vi tenker langsiktig rundt det hele, så går dette prosjektet her som det skal, sånn som det foreløpig gjør. Så er det ikke noe veien for at vi kan ha flere typer samarbeid på den måten fremover. Hvordan beskriver du følelsen når det blir vann på kjølen igjen? Det er en milepæle, er klart det. Så det er det man jobber mot. Det er alltid en sånn litt armer og bein mot slutten når man kommer så langt. Men så langt ligger vi greit i rute. Ja, og det er i oktober? Ja. Så alt skal være ferdig rundt 20. oktober. Og da er det nytt tokt videre hvor skipet seiler sydover med ungdom i utenforskap gjennom Vindremmer-programmet. Så det er et program som har gått nå siden 2018. Så det har vært over 1100 deltakere og fungerer veldig fint. Det er klart, skipet fungerer som en plattform som ikke veldig mange er vant til. Og særlig ungdom som ikke har så mye, kanskje så mye tro på seg selv, faller litt mellom flere stoler, litt utdanning, jobb, sånne ting. De får muligheten til å være ombord en måned. Være med opp i riggen, være med å seile, være med å stå til rors. Det er en mektig følelse på en seilskute å kunne få den tilliten at nå er det du som skal styre. Så har du ikke noe tro på deg selv fra før, så får du det i hvert fall da. Enormt verdifullt. Ja, det er veldig fint. Tusen takk, Håkon. Lykke til med resten av prosjektet, og god seilas når oktober kommer. Takk for det. Se her. Det er litt av det mannskapet på Radich holder på med det. Oi, her lukter det Det godt. er mye trearbeid på. De har lakket litt, tror jeg. Dette er jo kunstgalleri. Hva er det dere har gjort for noe her? Ja? Og puste. Hvor mange lag med lakk skal til? 8. Ja. Det er et nitidig arbeid, det tar tid. Hvor mange blokker er det dere har her, sånn cirka? Over 100. Ja. Ikke helt tellinga på det. Nei. Hvor lenge har dere holdt på? Jeg har vært på over 60. Ja, se der også, ja. Der ligger de minste. Ja, det er ferdig.
Ja. Og dere mannskap ombord? Frivillig er jeg. Ja. Jeg er lærling. Ja. Er det gøy? Ja? Det er verst, altså. Litt tungt. Ja. Ja, jeg skjønner det. Men er dere også ombord når den skal sjøsettes igjen? Jeg skal være på. Ja. Så dere skal være med mot Spania til høsten? Ikke jeg i hvert fall, Nei. men jeg har vært med tidligere. Som windjumper. Ja, riktig. Det må ha vært litt av en opplevelse. Ja, det var veldig gøy. Hvor langt var dere? Vi mønstra på Lisboa, og så opp hit til Kristiansand. Vil det si at du har stått ved det roret når dere har stått på båten? Det var jeg. Hvordan føltes det? Kontrollen over et så stort skip? Det var litt tøft, egentlig. Det er sånn med bølgene, og det blir liksom Ja. holde på styr, men det er kult. Styre skipet. Jeg har kjørt små båter i 30 år, og jeg har en drøm om å oppleve akkurat det du har opplevd. Så det kommer du til å huske for alltid. Det tror jeg også. Ja. Fantastisk gøy å få se her i bua deres. Dere er kjempeflinke. Tusen takk. Fortsatt god sommer. Jeg skal ikke sove. Takk. Hvem er Pelle? Pelle er et dampskip fra Arendal. Jaha. Det er vel under par og 40 år gammelt eller så. Ja, du kan si Pelle har det var egentlig ble det kontrahert som Pippi til en rik svenske som skulle ha det som en lystbåt. Ja vel. Så døde han før fartøyet var ferdig. Ja. Så ble det kjøpt opp av noen i Arendal for å gå som så det var egentlig hovedfartsåret mellom Tromøya, Hisøya og Arendal sentrum. Da. Ja vel. Se her, ja. Dette er et veldig gammelt bilde. Det er fra 1947, fra Merdø. Ja. Og den gikk med både skoleunger, fe, folk som spilte arbeid, som bodde på Hisøya og Tromøya. Så det har vært en veldig kjent båt i Arendal i mange år. Så denne skal da restaureres tilbake til en sånn stand at den skal være i bruk. Den skal gå med dampmaskin og dampkjele, og skal brukes av venneforening i Arendal. Men her kan man se utgangspunktet dere har å jobbe med. Ja, det er veldig lite igjen, og noe av problematikken med at når båtene blir så gamle og så tynne og så slitte, er at når du løfter en sånn båt som er så tynn, så vrir han seg alle veier. Ja. Og det er mye av problematikken vi har hatt her, at skroget har faktisk vært skjevt, det har vært deformert. Og når vi arbeider med å restaurere en sånn båt, så det beste utgangspunktet er fartøy vi står foran, ikke sant? Vi skal bytte det likt med likt, det skal restaureres det sånn som det var. Men så er det klart at når ikke det finnes tegningsgrunnlag, eller det opprinnelige, det vi ser på båten, ikke stemmer med sånn som det skal være, da får vi egentlig en god utfordring å jobbe med. Da. Ja. Kommer propellen til å gå med videre? Den går nok ikke med videre, nei. Nei. Og det er sannsynligvis ikke originalpropelleren heller. Nei. Dampkjelen har de jo kjøpt brukt fra Finland. Vel. Ja. Den ble hentet i Finland, ja. Den originale dampkjelen er det vel ingen helt som vil erkjenne seg hvor er hen. Nei. Så de har fått tag i en så lik dampkjele de kan, da. Den må jo restaureres. Så det er en klinkbygd dampkjele. Så den skal overhales og inn i båten, så blir det fyr. Jeg kan jo se, det er det eneste vi har av tegninger på denne båten på Pelle. De er jo selvfølgelig da ikke i skala. Nei. Vi har prøvd å skalere de opp så de passer. Dette er sånn typisk tegning hvor vi er kjempefornøyd med at vi har en tegning som er målsatt. Og så kommer det opp i problemet at hva er det egentlig målsatt i? Ja. For når denne tegningen ble tegnet, så var ikke en tomme var ikke en tomme, en fot var ikke en fot. Så det fine her er jo at her kan du faktisk se det er skissa innredninger. Da. Ja. Så det betyr at, for det eksisterte jo ikke når båten kom hit, så det har liksom et grunnlag for å bygge tilbake innredning. Og her kan du også se en fantastisk skylight ned til maskinen, som sannsynligvis har vært i tre. Ja. En oktagon skylight som skal stå på taket der.
De hopper vel av et krogferdig rett etter nyttår, er det ikke så? Hvis alt klaffer som det skal. Og så er det jo opp til Vederforeningen om de skal sandblåse og male og montere utstyr og alt mulig, eller om de sjøsetter og så gjør det, eller ja. Det er jo litt rekkefølgen de vil gjøre. Men vi gjør jo bare skroget ferdig, og så er det vel, sjelen blir vel antagelig arbeid for oss, men resten er jo andre aktører. Tredekk og overbygg og styrhus og ferdig båt er ikke bare ferdig skrog. Nei. Dette er mothold. Det vi bruker når vi holder imot på naglene. Ja. Og alt etter hvor trangt det, så er det jo behov for litt forskjellige fasonger. Ja. Og så ser en typisk linkhammer sånn ut. Oi. Så kommer det en... Og det er trykkluft? Den går på trykkluft, ja. Så dette er en sånn passelig størrelse til de minste naglene på båten der. Ja, for da varmer du den opp med en sånn en, rett og slett? Nei, du kan si enten så bruker vi... Enten så bruker vi propanesse til å varme naglene, eller så har vi også elektrisk oppvarming som egentlig er legge en skiftnøkkel over et bilbatteri. Da. Det er bare induksjon. Det er rett og slett bare en kortslutningsstrøm. Ja, dette er da en gammel naglevarmer. En av de, jeg har egentlig ikke snøring på hvor gammel den er, men den er veldig gammel. Ja. På denne siden her så har du egentlig 2 litt store, solide kobberpoler, som vi da setter denne jernnagla inn i, og så blir det bare en full kortslutning, rett og slett. Ja, så den er 900 grader med en gang? Nei, det går noen sekunder. Du kan si det er ikke så mye spenning, det er lite volt og høy strømmengde som går igjennom. Ja. Så det er litt som å legge en skiftnøkkel over et bilbatteri, da, så du ser at det går noen sekunder, og så blir han rødglødende. Ja. Dette var bare reparasjonsfelt. Det er egentlig derfor det ikke er bygd mer ut eller noen ting, for det er alt var prefabba inne i byen. Ja, ikke sant? På KMV. Så kom det ut her det som de trengte, og så har de vel stått og bannet ut i regnværet. Ja. De har nok det. De har nok det, ja. Der ligger Ragnvald Bøtker, den hører jo til oppe i Haldenvassdraget vel. Ja vel. Første trinn av vår jobb var å lage restaureringsplan for skroget, og så har eier fått et tilskudd basert på det da. Så håper vi å komme i gang etter hvert her. Ja. Men den kom heil, den hadde innredning og alt før de begynte på prosjektet, så det var litt gøy å få de hele, ikke bare sånn pelletilstand hvor... Nei, ikke sant. Tusen takk for at vi fikk lov å komme og hilse på. Det var hyggelig. Dette har vært en opplevelse som vi kommer til å huske lenge. Det er en voldsomt fin plass, det er det. Ja. Og spesielt nå på sommeren når man kommer ned på vei til jobb her om morgenen og sola står opp på det. Ja. Ja. Da kaster vi loss med vår båt. Den er ikke klinka, men til sjøs. Til sjøs. Tusen takk for her, Bredalsholmen. For en opplevelse. Det var veldig gøy. Konsentrert skipper. Ja. Knut Arne, vi har nettopp besøkt Bredalsholmen. Du er administrerende for Sørlandet. Hva er ditt forhold og dine følelser for stedet vi har vært på i dag? Bredalsholmen er det viktigste verkstedet vi kan bruke. Det er det eneste verkstedet som vi kjenner til, som er i stand til å reparere Sørlandet, og for så vidt også Christian Radich og Statsraad Lehmkuhl. Så vi kommer til å bruke dette i enhver sammenheng fremover. For oss som ikke er fra Kristiansand, så nevner vi i fleng Markens, Bystranda, Kunstsiloen, men størst av de alle er Sørlandet. Ja. Eldst av de alle er Sørlandet. Sørlandet er 100 år neste år. Ja, gratulerer på forskudd. Takk. Bygd og sjøsatt som bygg nummer 1 i Kristiansand i 1927. Ja. Hva tror du det betyr for byen å ha Sørlandet? Det er jo en stolthet for regionen. Vi har utdannet 7.500 ungdommer i løpet av disse 100 årene, og mange av disse er sjøfolk som i dag seiler verden rundt og betjener verdens største maritime nasjon. Ja, for det er et skoleskip. Det er jo ikke alle som vet det når de går og ser på TV eller i virkeligheten det flotte skipet komme. Hvordan er det fungerer? Hvem er det skoleskip for, og hvor mange
av gangen? Sørlandet har vært skoleskip siden hun ble sjøsatt, og vi tar den skoleskipstradisjonen inn i den moderne tiden som vi har i dag. Så i dag tilbyr vi dette til 17-åringer som vil gå 2. klasse på videregående. Og de seiler altså Nord-Atlanteren rundt i løpet av 10 måneder, besøker mellom 15 og 18 havner på 3 forskjellige kontinenter. En dannelsesreise pleier vi å kalle det. Ja, og hvis noen av de som ser på oss har håpefulle som dette kunne være aktuelt for, det plass? Ja, kommende skoler allerede fullt, men vi begynner jo opptak til neste skoleår allerede 1. september. Og da har vi 72 plasser, og halvparten av de reservert til norske elever. Ja. I forbindelse med 100-årsjubileet, kan du røpe noe av hva som skal skje? Ja, vi skal ha en sørlandsturné hvor vi besøker alle de havnene langs sørlandskysten som kan ta imot en skip av den størrelsen. Vi skal også ha et samarbeid med skolene i Kristiansand som får et nært forhold til skuta. Fra 1. til 10. klasse snakker vi om da. Og så skal vi ha en festival. Det blir i slutten av august hvor vi løper 3 dager. Forhåpentligvis skal klare å markere dette med besøk av de 2 andre norske seilskipene. Og forhåpentligvis mye moro langs kaikanten, og forhåpentligvis også et samarbeid med Kilden. Vi har fått lov av deg til å vise denne filmen som går i bakgrunnen. Tusen takk for det. Skal vi dra til sjøs med Sørlandet og en gjeng glade ungdommer. Stor film. En skute for livet. Mer enn et skip, mer enn en skole. Under fulle seil krysser hun verdenshavene lastet med ungdom. Skoleskipet Sørlandet, verdens eldste seilende fullrigger. Mobiltelefonen skrudd av og nedlåst. I 10 måneder lever over 70 ungdommer fra hele verden tett sammen i en sosial boble i en av verdens mest unike læringsarenaer. Under dekk sover de i hengekøyer, spiser sin mat og går på skole. Som 17-åringer har de begitt seg ut på en reise som skal forme dem for livet. En moderne dannelsesreise full av erfaringer som mange bruker et helt liv på å tilegne seg. Alabama, John Cherokee! Utfordringen mange. Det kamp mot sjøsyke, hjemlengsel, storm og uvær som krever både utholdenhet og mestring. Riggen skal klatres, seil skal settes og berges, skuta skal styres, navigeres og vedlikeholdes. Mat skal lages, klær vaskes og skolegang gjennomføres. Ukjente for hverandre ved seilasens start. En stor familie med livslange vennskap når de går i land.
Jah are the king of music, create everything. Jah are the king of music, Jah are the king. Jah are the king of music, create everything. Jah are the king of music, Jah are the king. Jah are the king of music, create everything. Fullriggeren Sørlandet ble bygget i Kristiansand for 100 år siden. Den ble bygget som seilende skoleskip uten motor på slutten av seilskutetidens storhet. Ideen var at nettopp fraværet av moderne hjelpemidler skulle gi sjøfolk praktiske og teoretiske ferdigheter. Det gjør den fremdeles i dag, riktig nok med motor, men den brukes sjelden. Sørlandet er en enestående kulturarv fra det maritime Norge som bringer tradisjonene inn i moderne tid. Filmen vil også ta oss på en reise tilbake i skipets rike og dramatiske historie. En kamp for å overleve gjennom krig, kriser, forfall og endeløse vedlikeholds- og restaureringsprosjekter. En kamp man har vært nær ved å tape. Dette skal bli en reise med over 70 ungdommer fra 16 nasjoner gjennom 15 havner på 3 kontinenter. Men det er også en reise bak kulissene. Hjemme i Kristiansand, der en dedikert stab på land sørger for at skuta er trygg å seile, og at det finnes midler til å bevare og drive denne levende kulturarven. Bli med på eventyr som spenner mellom nåtid og fortid, mellom mennesker og hav, drømmer og virkelighet. En skute for livet, mer enn et skip, mer enn en skole.